Ja, er det kommunens opplysningskontor? Ja, du er fra informasjonskiosken på Sandbyr, ja. Vi får en del spørsmål fra folk som ikke klarer å svare på. Det står jo i skjemaet deres. Hvorfor fikk ikke jeg skifte vinduer? Så klart det sier folk at, at de skal ikke skifte vinduer. Alle sammen kommunen har ikke skiftet et vindu inn på husene dem, jeg. Og så det er da at, kan jeg få starte forretning i dag? Ja, eller vits i det, så folk start forretning i dag og konkurs i morgen. Men så har vi et spørsmål som ligger litt høyt da. Du, hvor høy er finanslånene? 205, det er sikkert det. Ja, du, i tilfelle at det er sant, så er det i hvert fall det eneste tallet han ikke klarer å forandre på. For hvis han har fått bestemt, så har han sikkert vært på det 1,93. Du, og så har jeg fått et nytt spørsmål, du. Det gjelder en lysavisa til hodet. Ja, den som viser varmegrader og kuldegrader. Men hvis jeg er så avansert, hvorfor viser ikke jeg storm da? For det var vel stormen som rev han ned. Så jeg mener at hvis jeg kunne vise storm, da, så kunne jeg meg flytta før i. Nå er jeg med nødt til å flytta. Og nå ser jeg for meg en ny annonse fra administrerende direktør der hvor det står «Verdens største flyttbare lysavis». Men du, nå er jeg nødt til å legge her, for nå har jeg hørt at Namsos-elgen har begynt å røre på seg. Hei! Sokken, og vart så frustrert og lei på det. Jeg så kun bila og nye sneppen, og litt av nybanken fikk jeg med. Jeg tenkte finnes da vel mer i bæla enn Kjell den store og bank og tre. Jeg rei meg løs ifra fundamentet og tok en råsjans og hoppa ned. Så la jeg ut på en rundtur på byen, rundtur på byen, rundtur på byen. Vi har fått inn en særmelding her. Byelgen har revet seg løs fra sitt sokkel og hoppet ned. Den er sannsynligvis nå på vandring i byen. Den er vanligvis snill å like til, men elgejegere, hundeeiere, våpenforhandlere, ansatte på bøndenes og rødhus bør vise varsomhet dersom elgen. Jeg rusla nedover Hamnegata, der jeg mot hamna der jeg båten ligger. Og jeg ser for meg de flotte skibene med flagg og vimpel i mast og rigg. Ja, kaja fann jeg, men ikke båten, her var det øksslipa tomt og gråt. Og jeg som trodde vi var mye med flåte, den siste båten har kanskje gått. Jeg gikk i verftsgata, finner jeg verfta, det er ingen bygger noen båter her. Og trava jeg opp i skolegata, så finner jeg ikke noen skole der. Jeg tulla bort meg i Sverregata, dessverre kom jeg i rundt om kjør. Jeg sprang og sjangla imellom bila, der må du spreng om du ikke kan kjøre. På fjorden der trodde jeg de fiska daglig, og drog opp stortorsk og hys og seil. Jeg ser ikke en kalv med båt og redskap, den næringa er best langt av lei. Men småbåthamna var fullt av båta, ja hel og kapp. Vitalistan tett. Så når det dør ut på dampskipskaja, vekst lyst på flåten, men er det rett? Jeg vil tilbake igjen til sokken, har inga lyst til å plakke og dra. Når jeg står fastmura opp på sokken, da tror jeg alt her er godt og bra. Her står jeg stødig, kan drømme om byen som ligger så
tror at her er det best på.